Se her, det kunde her og da, det skal du være glad for. Da skal du bare smile og bli og vende. For det er sånn kundebehandling heter det. Kundebehandling. Ja, det er sånn boligsparing for ungdom, tenkte jeg på det. Far min, han 94 år, da. Tenk på det. For noen år til det på denne 100.000, der han så glemsk at han faktisk begynte å gå til ungdommen igjen. Han, altså. Jeg tenkte på 400.000 der. Nå til det, 400.000 boligsparing. Takk, det var noe. Så fint.